Vi feirer 16 år. Vi har alle invitert til å ha Sweet 16 party. Alle er invitert, og det skal bli festing hele kvelden lang. Det høres jo gøy ut. Du skal jo ikke. Men hvorfor ikke? Du har jo ikke partner. Det er urettferdig. Nei, det er dessverre ikke jo. Gå og hent poenget. Kasun og Haku er så... Hent på et OMG! Her, vær så god. Ja, vi skal i hvert fall. Du sier at det ikke er noe å gjøre. Så må da. La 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 la.
Hein? Vent, là. Ah! Det kan komme hendig. Du ikke får noen før. Kåre eller takk. Nei, men lagt ut meg. Nei, jeg kan ikke akkurat si at du har sett det. Ja, takk.
Han mener stor. Ok, tusen takk. Hvorfor er det så mye såpebobler og glitter? Ja! Nei! Han har blitt Charlie på pokker! Finner du ikke hetskolen din? Nei. Riktig fort, den har litt samt størrelse. Takk. Skal du gå og finne hanskoen din?